Vi skal ikke lage film til gullkua. Ja, det hadde egentlig vært så gøy det. Er det noen som har noen ideer til hva vi kan lage film om? Jeg tenkte det hadde vært sjukt fett om vi lagde noe sånn The Revenant etter det. Sånn Vilmann eller noe. Jeg tenkte vi kunne jo tatt og laget en scene med sau. Hvor vi liksom dreper sauen. Og så bare kutter vi den opp og spiser den nå. Ikke på tale om. Hva er det du har som er så sjukt mye bedre? Kanskje vi kan lage en romantisk film eller noe? Kjærestepar slår opp. Synnøve, jeg slår opp. Jeg skal ikke lage en pumpefilm da, bare... Ja, mener du sånn der vi sånn pumper luft i sykkeldekk? Nei, er du dum? Altså, en scene der jeg pumper jern, ikke sant? Det blir bare dårlig uansett. Jeg er ganske lei av å spille kort, så jeg tror jeg stikker igjen.